Med autostrada. Med bil. B-I-L. Og vi skal samme vei som deg. Uansett hvem du er. Uansett hvor gammel du er. Så har vi bilen som kjører deg videre. Det er bare én grunn til at vi kan si det. Og det er 27 års erfaring og lidenskap. Vi leverer biler og service til fine folk. Med deg, kunden i fokus hele veien. Det at kunden er kongen, er noe vi minner hverandre på hver eneste dag. Her på Autostrada. Og vi kan love at det er mer enn bare fine ord. Selv om produktet vi leverer er bil og service, gjør vi det hele tiden med menneske i fokus. Kunder som ansatte. For bil er så mye mer enn rekkevidde, hestekrefter og felger. Bil er drømmer, trygghet, følelser og minner. Bil er både rasjonelt, urasjonelt. Hjerne og hjerte. Vi tror at det å forstå og respektere dette er en av de viktigste årsakene til vi har blitt en ledende og kjent bilforhandler. Ikke bare i Vestfold, Telemark og Agder, men i hele Norge. Og med samme lidenskap og forståelse skal vi ikke bare opprettholde denne posisjonen. Men vi skal gasse på videre inn i fremtiden. Vi tenker bil, drømmer bil, puster bil hver eneste dag. Og vi gleder oss til å se deg når du har lyst til å snakke med oss om bil. Inntil da minner vi deg om Kons ambisjoner. Så enkelt og greit er å være best i landet på det vi driver med. Ja, akkurat. Best i landet. Thank you.